Fossande elver, høge fjell og blånande breer kjennetegnet Jostedal. Men mellom fjellet, på flate grander langs elva og i logne solbakker, har folket rutt og bygd. I århundre har jostedølene funnet livsvilkår her inne ved Breheimen. Ofte var det hard strid mot mektige naturkrefter, men her fann en også logne ro og fred. Like selvsagt som folk har samlast og funnet glede og trøst i det gamle Guds huset, like selvsagt har de samlast til leik og gaman. I fest og glede hørte musikk og dans til. Særlig har en vært glad i og holde godt ved like den gamle Jostedalsspringaren. Fra Nordfjord og Gudbrandsdalen var vegen stutt over bre og fjell til Jostedal. Samkvemet var livlig mellom bygdene her. Ungdommen fann ektemake like lett på andre siden av fjellet som i sin egen heimegrend. Var det bryllup i bygdi, vart bå sendt over breen, at den som kom over var velkommen i laget. Ungdommen kom, og spelemenn med deg. Slottar vart bytte, og nye impulser vunnet. Dette kan vi merke i mange slottar i dag. Men mange har sin egen stil, som den slotten vi hørte i Byrdinga, Bestefarslotten. Det er Jostedalsslott, like ekte som slotten er springaren, her synt i normalisert form. Dette er en fri dans. Han kan dansas stutt eller lang. Turene kan dansas en eller flere ganger, og de har ikke bunden rekkefølge. Oftast byrje, jente og gut med motsett fot, og grunnstegi vert ett på hver taktdel. Summe ganger kan steget sviktast burt, slik at en får tre taktdeler på en fot, som i kurtisen. En kan nå dele takten og stø ledig fot i golvet. Dette både når en danser rundt, framover og bakover. Jenta bruker det hele tida medan hun danser bakover. Først når danserne lever seg inn i dansen og følger musikken, og spelemannen er med på leiken, kan det være dom over denne fagre dansen. Grunnstegi i dansen er like for jente og gut. Venstre, høyre, høyre hopp, eller høyre, venstre, venstre hopp. Legg merke til at når hoppesteget kommer, kan danserne samstundes støa seg på motsett fot. Det gjelder særlig for jenta når hun danser bakover og i rundsnuen. Gutestegi er mer markerte. De må dansast friskt, med god rytme og spenst, med et sols
Venstre, høyre, høyre hopp. Motsols, høyre, venstre, venstre hopp. Kurtise, trø, venstre svikt, venstre hopp. Trø, høyre svikt, høyre hopp. Løsdansen, det mest særmerkte, vært dansa etter hver tur, med unnatak etter tredje og fjerde. Jenta først rundt, så gutten, våe medsols. Rundt motsols. Gutten jamvekt steg, venstre og høyre, i det han snur motsols. Kurtisen, grunnsteg for jenta, vurtsvikting av ett steg i hver takt for gutten. Rundsnuen hver for seg er første merke på spenningen mellom jente og gutt. Nå skal de syne hva de duger til. Jenta leker lett framfor gutten. Av og til smiler hun blygt, eller erten. Helst når hun narrer han i en snu. Eller hun med børgekast edger han til enda kåtere sprett. Gutten må være kar. Snuen er kaut. Kroppen leug. Lett leker han. Snart alene, snart sammen med jenta. Men først i kurtisen når han si høgd. Sviktar burt steget leende mjukt. En snert med foten. Og jau, her er gutt. Første turen. Etter utganger som er like i alle turer, svinger gutten jenta framom og rundt seg. Skifter hand og tek krossataket. Same taket, jenta krossar over. Rundt, gutten krossar over. Rundt, halsnu til løsdans. Andre turen. Samme turen. Jenta er ring rundt gutten. Han tek venstre hand i hendene i si venstre, lyfter den over hovedet til herretak. Motsols rundsnu. Jenta krossar over under venstre armen til gutten. Herretak. Gutten krossar over, rundt sammen. Pannekakevending, to ganger hver, jenta først. I pannekakevending snur jenta mot sols, og gutten med sols. Halv snu og ut i løsdans. Tredje turen. Jenta fram på utsida av gutten. Han skifter til venstre hand, fører henne halvt framfor seg, og hun snur rundt med sols under armen. Fjerde tur har utgang som tredje, men her danser jenta rundt gutten. Da skifter han til venstre hand og danser litt framfor jenta, snur rundt med sols under armen hennar, og er klar til femte turen. Merk utgangen i denne tur. Samme turen. Utgangen er lik førre tur. Krossattack, venstre hendene øverst. Utan å slippe taket, pannekakevending, en gang hver.
jenta en halv gang rundt og at ende, og de danser framover med krossetak. Dette vært oftast dansa en gang til. Halv snu til løsdans. Sjette turen. Jenta rundt gutten. Venstre i venstre, høyre i høyre. Halv snu, løsdans. De som best har tatt vare på den opphavelige Jostedalsspringeren er danseren og læremeisteren Anders K. Bjørk og spillemannen Sjur Hesjevold. Både har fått sin opplæring fra de beste danserne og spillemennene bygda har hatt. Læremeisteren sin ihug, sammen med bygdefolket sin vyrdnad for det gamle, interesse for musikk, tradisjon og kultur, har gjort og gjør at springeren i dag er danset både i og utenfor Jostedal. Sulla han først, siden spiller de åt. Og tonen vart fyldig og slotten stø. Etter kom de, kunne springeren trø. Med vyrdna vi ser på vår slott og leik. Lat oss odla den arven, gi han liv og kveik.